Den snuen vi fikk i helgen, den kom jo som bestilt. Og det redder jo ski inn, ski ut mot jula. Og det er vi veldig glad for det skaper jo mye bedre trivsel for både oss og gjesten, at de kan kjøre inn og ut på hytta. Det gjorde jo også at vi har drømmeforhold i bakhåret nå, og det er slik som det ser ut på værmeldingen nå, så skal det vedvare gjennom hele jula. Jeg tror vi kan leve at vi får opp alle heisa, og så se alle bakka fram mot jul og romjula og nyttår. Og det er vi jo veldig glad for at vi kan tilby gjesteåret et så bra produkt. Vi åpner jo parken fra hengkanten og ned forrige helg, og nå jobber vi for at vi skal klare å åpne hele parken helt opp, og det vil si at vi kan åpne knetta med full park ifra om lørdagen. Jeg tror det er mange som har ventet på den siste biten nå, og det ser ut som at parken blir helt rå i år.